Skal du tegne Donald fra bånd, så vi liksom kan se at du kan tegne? Ja, men jeg jo skribent, jeg jo ikke tegner. Oh, du ikke tegner, men du... Jeg jo skribent. Gaute Mo, altså du lever av å skrive historier til Donald Duck og Co. Men altså jeg tenker, jeg har jo sett du lager jo et slags sånn storyboard, men jeg tenker sånn, når du skal komme i gang med selve historien, da det vel sånn at du bare sitter og skriver, eller vil du aldri blitt, hvis du skulle tegne for hver eneste replikk de sier, sånn, det ville jo tatt veldig lang tid. Du, jeg begynner med et tomt ark og en blyant, ja. Og så ser jeg hva som dukker opp på det arket, og det jo tegninger og ikke skrift. Og det er det, ja. Ja, og så tar jeg det derifra. Ja. Tenker folk over hvem det som har skrevet Donald-historien, og liksom prøver å tenke at okay, oh ja, det han liker, da blir sikkert denne fin også, eller tenker de bare at Donald gøy uansett, tror du? Ja, jeg tror vel helst det siste. Oh, ja. Jeg gjør vel det. Mm. Men det nok viktigere hvem som tegner. Det blir nok mer lagt merke til. Mm. Hvor du henter... ideene dine fra, for det mener altså, hva det liksom å sette disse karakterene til som ikke har vært gjort før? De har jo eksistert siden 1920-tallet, omtrent. Ja, nei, jeg fikk jo mye ideer, og jeg jobbet på noe som heter Ryen Dellager i Sporveien, og der var det mye rart som skjedde. Og så, de beste ideene får jeg kanskje på linje 3, når jeg kjører den. Mm. På T-banen? Ja, for det favorittlinja, vet du. Hva handler en gjennomsnittlig Donald-historie om, og hva det kanskje du ville at den skulle handle om, som kanskje ikke så vanlig, som du kanskje har blitt litt sånn lei av, for det har vært for mye opp igjennom årene, hvis du kunne gi noen korte eksempler? Det greit å komme kanskje med nye avsløringer, som ikke har vært avslørt før. Mm. Og kanskje, hvis du greier å avslutte historien på en måte som ikke er opplagt, så er ikke det noe ulempe. Nei. For ofte er det når du begynner å lese en historie, så vet du hvordan det går. Ja, skal få seg en ny jobb, han driter seg ut, ikke sant? Ja, så det greit å kanskje ikke følge malen helt, hele tiden. Mm, det jo... Hvis man greier da. Ja. Her kommer skrue ut av skapet. Ja. Ja. Det viser seg at den hemmelige frakten er en teddybjørn. Ja, hemmelig frakt. Du må liksom si litt sånn hvordan det begynner først. Åja. Ja, vi har ikke... Du kan ikke begynne med slutten. Nei, det er sant. Her har vi en spennende historie. Ja. Du har aldri liksom sånn fått, hvordan reagerer folk når de hører liksom hva du driver med? Tenker de, ok, kul hobby, eller jeg tenker at er ikke det litt barnslig med tanke på hvor gammel du har blitt og sånn? Du får aldri noen negative tilbakemeldinger på den måten, får du vel det? Jeg pleier stort sett ikke å si det. Nå, du gjør ikke det, nei. Altså, det går bra, det.